Hver dag lemlestes mennesker over hele verden. Barn, voksne, av miner og klasevåpen. Tause mordvåpen som ligger igjen etter konflikt. De fleste landene har nå signert mine- og klasekonvensjonene. Det er fryktelig viktig at stormaktene også gjør det. Russland, USA, Kina må på banen og signere disse konvensjonene og stoppe produksjon og bruk av disse i krig-konflikt. 4. april er den internasjonale minekonvensjonsdagen. Vi ber verden brette opp buksebeina. Jeg gjør det nå i solidaritet med ofrene etter bruk av miner og klaser. Gjør det du også.